nummer 7 i Gameren sin julekalender. I dag har vi 40% tilbud. 40% tilbud på alt av Gameren-kula. 020, 023, 025, 028. Det er 40% på alt. Du kommer da så mye kuler. Du vet ikke hva du skal gjøre med deg. Gå fucking crazy, ok? Jeg blir så gira av dette tilbudene. Da har vi også selvfølgelig dagens spørsmål. Og vår kjære Facebook-ansvarlig Bjørnar har lyst til å dele litt informasjon om sin vekt med dere i morgen. Så for å svare rett på dette spørsmålet, så trenger du å sende inn ditt svar til oss her på Gameren. Spørsmålet er da følgende. Hvor mye veier vår venn Bjørnar? Er det svaralternativ 1, 88 kilo, svaralternativ 2, 98 kilo, eller svaralternativ 3, 108 kilo? I dag kan du vinne en fantastisk Eclipse HDE NXE-pack. Så ønsker vi bare lykke til, så ses vi i morgen!